som gjør at livet gøy. Ikke når man er på jobben og alt det der, men når man henger her har det dritfett. Sånn som vi skal ha det nå. Så her en sånn mindfulness-låt. På skål nå. Og bare ha det deilig å leve i nuet. Yeah.
Skål for alle de flotte bandene som har varmet opp for oss i dag. Ja. Hei da, sorry, det var dårlig spurt. Det er jo varmt her inne. Tusen hjertelig takk til alle. Ja, det er mye kulere bandene i kveld. Jeg ble svett lenge før klokka var 6. Vent, det er ikke så veldig ofte jeg får lov til å snakke, av naturlige grunner. Jeg sier mye rart, og spesielt når jeg prøver å stemme et instrument samtidig. Men i dag så har vi avtalt at Ingunn skal ha sin første crowdsurf, og det regner med at det er overhåpentlig. I tillegg så har vi noen merch, som det selvfølgelig bare er å kjøpe. Det er så fint at postmannen, som rett og slett leverte ut merchen, var så imponert av at han kjøpte den selv. Så, få Ingunn opp på scenen. Låta begynner litt rolig, ikke misforstått, for den blir hardere etter hvert. Vi lover. Ser klar ut, og du er mest redd i blikket, så er det bare å kjøre på.
hjelpe oss. Yeah.
bæsj. Her er en pile of poop. Jeg elsker jo gutten. Målet! Ja, han ikke bra. Så,